Hei, dette den nye hjemmesiden vår. Jeg håper du liker den. Og at du kommenterer på alle innleggene vi legger inn. Hvis ikke så gidder ikke vi å legge ut noen innlegg. Og hvis du har noen videoer av at du hopper, hvis du har noen hoppvideoer, så kan du sende det til denne mailen her. Hehehe